Og nå det stort besøk i studio, på en måte I hvert fall. Aurora, hjertelig velkommen. Takk. Jeg kom på at du ikke en kjempestor person. Nei, ganske ikke kjempestor, egentlig. Men en veldig stor artist, og det begynner å liksom nærme seg sånn 3 år siden du var på besøk her sist. Ja. Så nå det veldig vanskelig for meg, sånn, hvor begynner man nå? Men la oss begynne med det faktum at du nettopp har fått deg ditt eget sted å bo. Ja! Gratulerer! Takk. Hvordan kjennes det å være leilighetseier? Nei, veldig fint. Jeg har kjøpt en sånn nydelig grønn sofa. Ok. Sånn knallgrønn. Fra sånn 1920-tallet. Snakker vi litt sånn velur, eller? Ja. Ja, vi gjør det, for Vi det gjør kunne det, se for meg at du absolutt. har I huset ditt. Ja, så er den knallgrønn. Akkurat som jeg liker grønn, det kan du se. Ja, I dag det altså grønn kjole, og så det en grønn, hva heter det du har over? Dette en morgenkåpe Ja, en morgenkopp, ja. som jeg ikke klarte å ta av meg, fordi Den var så fin. den var så deilig å gå I. Ja. Men det at du nå har anskaffet deg et sted å bo I Bergen, betyr det at du har tenkt til å være mye I Bergen fremover? Altså, jeg flytter jo inn I juni, begynnelsen av juni, og det da jeg reiser ut på festival. Det det. Så det blir jo... Men jeg skal jo bo med min store søster. Ja. Men vi to veldig gode venner. Selvfølgelig alle 3. Vi tre søstre, men hun ene jo gift, så det jo meningen at hun ikke bor med oss. Ja, at hun bor med den hun gift med. Ja, det jo som man pleier å gjøre det I Bergen I alle fall. Ja, det får være greit. Du har jo ikke gjort så veldig mye annet enn å reise nesten de siste årene. Og når du ute på reise, hva det du liksom savner mest? Jeg savner alltid å tisse på den doen jeg har hjemme. Okay. Men det ikke kødd engang. Det sånn, det tror jeg folk kan kjenne seg igjen I bare når man på ferie. Ja, men å gå på do på doen sin hjemme, det bare det beste I hele verden. Og så savner jeg å sove I min egen seng. Ja. Og så vite hvordan familien min har det. Så vi veldig nærmt, og vi sammen hele tiden. I helgen så var vi med familien, bare alle sammen, og hadde fest hjemme. Det sånn jeg liker å gjøre. Mamma og pappa har søstrene mine I stedet for. Og det kjempekoselig, og det rart å komme hjem, og så har det skjedd så mye hjemme, og så det på en måte en helt annen verden jeg kommer fra, som de aldri helt kan forstå heller. Og det jo veldig rart. Men du flink til å forklare da? Fortell hva som skjer og... Ja, jeg må jo det. Fortelle alt. Du forteller alt? Du forteller faktisk alt? Ja. Det veldig gøy for de å høre. Og så det fint for meg å prosessere litt det jeg har gjort på, med å fortelle videre om det. Det vanskelig å... Jeg så bekymret for å gå glipp av gleden. Ikke sant? Ved det du oppnår på en måte? Ja. Det kjemperedd for hele tiden. Det er sikkert det som... Men har du gått til psykolog eller noe for å komme frem til dette? Ja. Ja, du har det. For det var liksom så utrolig... Ja, fordi det needless to say, det gjør jeg også. Og så var det bare så utrolig, det var akkurat det psykologen min sier. Sånn, ok, har du fått noe råd, eller? Fordi Ja, jeg har fått veldig mye råd. Det jo, det helt greit. Alle burde jo ha psykolog. Ja, eller se på det som en slags livstrener slash hjelper. Ja. Fordi det jo sånn, ja, for jeg visste ikke at sånn grunnen til at man for eksempel glemmer ting da, jo bare så enkelt som at man ikke snakker om det. Og hvis man flink til å faktisk prate om det som har skjedd, så både setter man mer pris og husker det. Det sant. Så det må vi begynne med. Det må vi begynne med. Eller hvis du ikke gjør det, så begynn med det. Begynn med det. Du, det altså så mye å ta tak I, Aurora, at vi skal fortsette på listen veldig, veldig snart. På P3 og I studio her hos meg så Aurora. Og Aurora, det faktum at du nå hjemme I Norge, Ja. Det betyr jo kanskje at det en aldri så liten turnépause, og at det kanskje noe ny musikk in the making, eller? Ja, Nå danser du. Ja, jeg sitter og det masse musikk, det kjempegøy. Jeg merker jeg savner jo ikke det hele tatt å turnere. Så jeg forstår ikke, jeg ser så mange norske artister som sier sånn, jeg savner å turnere. Jeg bare, hvordan kan jeg savne å turnere? Det jo dritslitsomt å turnere. Men vi hadde jo veldig spesiell. Vi hadde 210 konserter I fjor. Ikke det nesten flere dager enn folk jobber I løpet av et år? Egentlig? Jo, jeg tror det det. Det var jo nesten hver dag. Altså noen ganger hadde vi 3 konserter på en dag. Det var veldig mye I fjor. Jeg veldig glad for at det hendte. Altså å lære at det går. Altså med mindre jeg mest vokalen min eller kom på sykehus, så hadde vi jo konsertene. Som jo også skjedde. Ja. Ja. Altså, hvordan kjentes det da, midt oppi alt det hektiske greiene? Å komme på sykehus? Ja. Nei, det var jo veldig rart. Det var I USA. Jeg husker ikke hvilken by. Portland, tror jeg. Vi hadde 3 konserter igjen på hele USA-turneen. Og så fikk jeg plutselig veldig, veldig, veldig vondt. Og så
husker jeg sa til tourmanageren min, kanskje vi må avlyse til neste intervjuet, for det var sånn et TV-intervju, men jeg kan gjøre konserten i kveld, liksom, det går fint. Og så ble det bare verre og verre, og så tenkte vi å gå en liten tur innom sykehuset, bare for å se, og så de bare, oi, den holder på å eksplodere. Ok, så det var veldig dramatisk sprekke. Og det er jo veldig farlig. Ja, herregud. Og så måtte jeg operere nesten en gang. Og så forstod jeg ikke hva appendix var, for jeg hadde så mye morfin i kroppen. Så husker de bare, we have to remove your appendix. What? Take my appendix. What is this? What are you gonna do? Jeg forstod ingenting. Men så, og så var jeg veldig ute. Og så reiste vi hjem 2 dager etterpå. Og det var heller ikke så veldig bra. Å sitte i så mange timer. Nei, altså jeg tror bare alle som fulgte det fra sidelinjen tenkte bare sånn, herregud, shit. Ja. Så det var ikke så, og så turné igjen 8 dager etterpå. Og da er vi jo opp det ene Hva heter det, si-såret, holdt jeg på å si? Ja, og det gjorde veldig vondt. Og så hadde jeg fortsatt 5 konserter igjen, så det var litt sånn uheldig. Så neste gang du blir syk, så kanskje bare skal vente til ting faktisk har grodd. Ja, men det er veldig vanskelig da. Det vanskeligste er å kansellere en konsert. Det tror jeg på, for hvor langt inne sitter det egentlig? Det sitter bak navlen. Dypt inni der. Ja. Det er helt forferdelig. Men hva er det som er så forferdelig med det? Hvem er det man er redd for å skuffe? Ok, se for deg hvis du var julenissen. Og så hadde du noen tilhengere, og så hadde de ventet på deg i et helt år, og så sier du, nei, jeg kommer ikke. Det er jo helt forferdelig. Jeg føler jeg tar... Ja, men hvis du vet at julenissen har det sykt dritt, så tror jeg liksom folk kan leve med det. Ja, de forstår veldig. Jeg har veldig snille lyttere. Fans, som det heter, Aurora. Men det er så rart. Det er så rart. Men apropos den fansen din, altså, de er ivrige, for det er sånn, til og med jeg lever jo med fansen din, som spør om alt mulig rart, og spør om jeg kan oversette intervjuene, og liksom, det er liksom ganske sånn, det er stor iver da. Hva er det mest absurde fanmøte du har hatt? Jeg hadde et i dag tidlig, med noen fra Ukraina, til frokosten. Så jeg bare merket at det er en, fordi man merker det mye mer enn folk tror. Man merker det veldig på folk, at energien blir jeg ser for meg som for din del at folk sitter og at det er mye gladning da, at du liksom kjenner at øynene er dine. På en god dag, så er det helt greit. Og i dag var en ganske god dag. Men så begynte han å ta litt bilder på avstand, sånn snikbilder. Sende snart til vennene sine, bare se hvem som sitter her. Veldig åpenbart. Og så gikk jeg bort han, og så har han veldig fint hår. Så sa jeg at du må bare spørre om å ta bilder hvis du vil ta bilder. Det er bedre det. Og så var han bare veldig fan, og han var bare veldig snill, så det gikk fint. Men det er jo rart å bli tatt bilder av når du ser at de tar bilder, men de later som at du ikke ser det. Så er jo inn i kameraet på alle bilder. Det er så utrolig mye smartere å bare gå og spørre, hei, kan jeg få et bilde? Så får du et bra bilde, og så kan du chille resten av tiden. Liksom, gaper opp på en sær skive med gurk på. Men blir du på en måte blir du mer selvbevisst av det? Er det sånn at når du da sitter på frokosten på et hotell for eksempel, føler du at du liksom må begrense hva du gjør og sånn fordi folk glaner? Nei, egentlig ikke. Nei. Jeg føler egentlig bare... Det blir jo mye bedre når folk bare ser at ok, det er jo bare en normal person, eller relativt normal person vi snakker om. Og da liten superstjerne, men utenom det helt normal. Ja. Men det stemmer egentlig heller ikke, Aurora, og det skal vi snakke litt om, fordi du har jo interesser og er opptatt av ting som ikke alle andre er. Mer om det på P3 veldig snart. Du hører på NRK P3. I studio hos meg er Aurora, og kjære Aurora, du er samfunnsengasjert. Ja. Hva er det du er mest opptatt av? Hvor skal man begynne? Jeg er veldig opptatt av moder jord. Det er du, absolutt. Hun er min mamma, min andre mamma. Du skal se på min neste albumtitel. Oi! Der kommer et lite hint. Et lite hint? Hva mener du? Et hint om hva? Om hva jeg føler om den situasjonen vi er i, og er på vei inn i spesielt. Og så selvfølgelig kvinnerettigheter. Jeg tenkte nemlig at du skal få en liten utfordring her av oss. For hvis du hadde vært statsleder for en dag, du kunne bestemme alt, hva skulle da vært dine 3 fanesaker? I Norge? At ikke matbutikkene fikk lov til å hive all maten, like mye mat som vi gjør. For vi hiver veldig mye mat, og restauranter og sånn. At vi kunne bare finne et eller annet. Du hadde funnet en løsning for å ta vare på maten? En løsning for å ta vare på maten. Og i hvert fall gi det da, altså på slutten av hver dag til alle uteliggere, eller gårder til dyr og alt sånn. Og så vil jeg, altså har ikke
slottet veldig mange rom. Det har det sikkert. Hvis jeg hadde vært konge, så kunne man jo åpne kongeslottet til uteliggere. Så kunne de fått en sjanse å bo i slottet. Høres ganske gøy ut, egentlig. Og sak nummer 3. Ikke drepe ulvene våre. Da hadde det blitt mye diskusjon. Ja. Hvem skulle vært din høyre hånd? Det lureste hadde jo vært min mor. For hun er veldig lur. Clever fox. Skal vi gå for mor, da? Ja. Hvem hadde du brukt anledningen til å kjefte litt på? Nei, nå blir hun redd. Du må huske at du er statsleder, så du kan jo kjefte på folk både i inn- og utland. Det er jo nok av folk å kjefte på. Jeg ville kanskje kjeftet på alle de som er passiv-aggressive ute i verden. Sånn, hvis du går litt for sakte foran de, så går de rundt og bare sprer sånn dum energi. Det er bare å si, unnskyld meg, kan jeg komme forbi? Eller som skriver smilefjes på slutten av en streng e-post. Nei. Passiv-aggressive folk, fordi jeg er veldig følelsesmenneske. Og du merker veldig godt om jeg er sint eller om jeg er trist. Og det så er forvirrende med folk som ikke er helt sånn de pleier. Og så er det sånn alle ser at du går og bærer på noe, si hva det er. Ja. Vær med åpne. Det er viktig. Hva skulle slagordet ditt vært? En for alle. Alle for en. Okay. Hva skulle blitt forbudt? Forbudt? Ja. Plastikkflasker. Da noterer jeg det. De kunne heller hatt, det er så masse annet vi kan ha. Kartonger og de der små vannkulene som oppløses. Wow, har du prøvd det? Og det er billigere. Ja, og det er billigere. Har du prøvd det? Fortell! Det er en kule. Det smaker ingenting. Det oppløses i munnen. Det er som en sånn evighetskule du putter den i kjeften. Ja, og så er det enzymer, tror jeg, som oppløser det utenpå. Og du tar av skallet. Og så blir det liksom vann? Ja, og så blir det vann. Og det er billigere å lage enn en plastikkflaske. Og det er alle plastikk, spesielt på festivaler, så hadde vi hatt en god mulighet til å ikke ha plastikkkrus og plastikkflasker. For da kunne du ser hvor mye som ligger på bakken. Etter en konsert med 10 personer, så ligger det jo 500 flasker. Ja. Men noen festivaler er flinke, det skal sies. Jeg var nylig på en festival hvor jeg kunne spise tallerken jeg hadde nettopp spist fra, for eksempel. Ja, men det er jo genialt. Alle burde gjøre det. Hva skulle du gjort for musikken og liksom musikere? Kanskje lage fordi folk er veldig glad i TV-show. Kanskje mer TV-show som handler om nye musikere, der de kan få, og av alle slag, ikke bare vokalister, men på en måte folk som driver med klassisk musikk, jazz, spesialiserer seg instrumenter og sånn, tenker du? Ja, absolutt, og låtskrivere. Kanskje bare en større mulighet til virkelig flinke folk til å bli hørt, for det gagner jo verden også. Hvilke norske nye flinke folk er det som hadde fortjent å bli hørt i første episode av dette programmet? Hvilke nye? Vet jeg om noen nye norske flinke folk? Så det er derfor vi trenger dette. Dette. Helt til slutt, hva skulle folk ha tenkt om deg og ditt arbeid når du var ferdig med denne jobben? Jeg tror halvparten hadde syntes det var bra, og halvparten hadde hatet meg, sikkert. Det er jo det som er det beste da har man jo på en måte vakt reaksjoner. Det verste er hvis ingen brydde seg. Ja, det er det. Du skal få gå og gjøre deg klar, fordi du skal straks spille live her på P3. Og nå håper jeg du har gjort deg klar. Nå håper jeg du har liksom planlagt den bittelille pausen du skal ta i løpet av dagen. Det er viktig med de små pausene, vet du, for nå skal Aurora spille live for deg. Hun står altså rett foran meg med et piano foran seg. Det er Aurora solo på gang her sånn. Og nå skal vi få en etterlengtet liveutgave av I Went Too Far direkte på P3. I went too far when I was begging on my knees, begging for your arms, for you to hold around me. I went too far and kissed the ground beneath your feet, begging for your love, for you to hold around me, crying, give me some love, give me some love and hold me, give me some love and hold me tight. Oh, give me some love,
try to reach for another soul so I can feel whole. Oh, give me some love. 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 Give me some love and hold me tight. Oh, give me some love. And give me some love and hold me tight. Why can't I turn around and walk away? Go back in time. I had to turn around and walk away. I couldn't stay. I had to walk away. Altså, hva skal man si? Når det der utspiller seg rett foran deg. Altså, det er for bra. Det er Aurora live på P3, og du fikk hennes I Went Too Far. Og mens vi tørker litt tårer i studio akkurat nå, så kan jeg jo fortelle deg at Aurora hun skal snart covre denne. Men nå, kjære deg, må vi rett og slett ta en liten pause fra akkurat den, fordi nå er Aurora her, altså. Hun har nettopp spilt sin I Went Too Far live i studio, og nå er det tid for dagens cover. Ja, jeg kan egentlig ikke vente noe lenger, så jeg må bare si, Aurora, vær så god. First thing first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Ooh, the way that things have been. Ooh, second thing second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Ooh, the master of my sea. Ooh, singing my heartache to my brain, take up my message from the vein, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty in the pain. Pain, you make me a believer. Pain, you take me up, you break me down, believer. Pain, I let the bullets fly, I let them rain. My look, my love, my God, they came from pain. You make me a believer. Third things third, all the prayer to the people up above. All the hate that you have seen has turned your spirit to a dove. Ooh, your spirit to a dove. Ooh, I was choking on the crowd, leaving my heart up in the clouds, falling to ashes on the ground, hoping to drown into the pain. Pain, you make me a believer. Pain,
the blood in my veins. You're the face of the future. You're the blood in my Du hørte nettopp Aurora live på P3 med hennes cover av Imagine Dragons. Og altså jeg vet ikke hvor jeg skal begynne nå heller, men kan jeg bare først begynne med å si at det ser ut som du kan touch-metoden på piano? Altså, skjønner du hva jeg mener? Touch-metoden. Du har jo ikke øynene åpne når du spiller. Nei, jeg har jo spilt piano veldig lenge da. Men hvordan lærer man? Altså, sånn er det, fordi på data så kan jeg også se på skjermen, og så trenger jeg ikke å se på tastaturet. Er det liksom samme prinsippet, at du bare vet hvor ting er? Ja, jeg er veldig dårlig på data, for det er ikke jeg. Nei, jeg vet ikke jeg. Jeg tror man bare er skjebnen. Du har skjebnen, ja. Hører fingrene der de skal. De bare lander der det er planlagt. Ja. Men du, i valget av låter du kunne covere, så valgte du altså Imagine Dragons. Hva var grunnen til det? Jeg vet, jeg er ikke så flink med ny musikk, som sikkert alle vet. Og så gikk jeg på listene deres, og så jeg navnet Imagine Dragons. Jeg har ikke hørt om de før. Nei. Så jeg synes det var så kult navn. Jeg synes drager er dritt kult. Så for meg at du ble dratt dit. Så det var egentlig bare på grunn av navnet deres. Og så Believer var jo en fin titel, så jeg tenkte det er sikkert tekst jeg tør å synge. For det er ikke alt. Ja, det var tekster jeg kunne synge med. Er det tekster du ikke tør å synge, sier du? Ja, altså det er ikke alle Nicki Minaj-sanger jeg kunne ha coveret, tror jeg. Hæ? Hva? Altså, jeg har jo alle movesene inne, selvfølgelig. Ja. Men er du litt var på å være litt sånn grov i språket? nei, jeg er veldig glad i sensuelle tekster. Men da må det være sensuelt. Ikke sånn fuck, shit, og så videre? Nei. Eller, jeg vet ikke hvorfor, egentlig. Dette er jo fint, det er veldig ekspressive ord. Som liksom, men jeg vet ikke. For du kan tenke litt på, vet du. Skal jeg tenke på hele kvelden. Men du, Aurora, hva er planen fremover da? Nei, det er egentlig bare jobbe med albumet. Jeg møter jo folk på veien hele tiden. Jeg møtte en veldig flink fiolinist i går, som jeg skal sikkert ta med meg. Og så møtte jeg en mann i England, som hadde et kor med 60 menn. Jeg spurte om de ville synge på albumet, og det ville de. Så nå driver jeg og samler folk. Samle gode folk som skal bidra som kan med... gjøre noe fantastisk på albumet. Og skrive låter, selvfølgelig. Men når er det du har tenkt å vise oss noe av de greiene du holder på med da? Nå fikk jeg et veldig lurt blikk her. Jeg har jo veldig lyst til å, hva jeg vet, imellom i morgen og julaften. Ok, den er grei. Så på et eller annet tidspunkt i løpet av de neste 8 månedene, så kan det hende du hører noe. Ja. Digg da. Men Aurora, lykke til med albumjobbingen, og tusen hjertelig takk for at du kom hit i dag. Takk for besøk. Nei, det er du som skal si takk for besøket. Stemmer det? Takk for at jeg fikk besøket. Bare hyggelig.